Og nå kan du åpne dem igjen, for her får du se litt av det som skjedde i 1978. Året 1978 vil for ettertiden bli husket for flere kvinnepolitiske milepæler. Loven om likestilling mellom kjønnene blir vedtatt av Stortinget. Og etter mange år med kamp blir loven om selvbestemt abort endelig vedtatt. Selv om ikke alle er enige med denne avgjørelsen. Er det mangel på tillit til kvinnene når de ikke vil la kvinner selv ta avgjør i abortspørsmål? En kvinne er neppe i sin helt normal situasjon fra det øyeblikket hun er blitt gravid. Og alle de kvinner jeg har snakket med sier det. I 1978 blir også aldersgrensen for stemmeretten senket fra 20 til 18. Nei, jeg tror vi utgjør en stor stemmegruppe, en ny stemmegruppe, så jeg tror det er veldig viktig at vi deltar. Og på det fotgjengelpolitiske området er det også grunn til jubel. For fra 1978 er det nå obligatorisk for biler å stoppe for gående i fotgjengeroverganger. Og for å gjøre det enda litt tryggere i trafikken, blir det også totalforbud mot rullebrett eller skateboard. Et slags rullebrett som går temmelig fort, og faktisk er forbudt å bruke på veiene her hjemme. Charterfly fra det spanske flyselskapet Spantax er på vei mot en katastrofe da det går inn for landing på Mosseveien utenfor Drøbak. Dårlige engelskkunnskaper hos pilotene får skylden for hendelsen. Men katastrofen blir avverget, og vi får en klassisk Harald Heidesteen-sketsj på kjøpet. Jeg kommer inn over Drøbak, som må gå lavt for at passasjerer skal få se på naturen! Og for å holde oss i lufta, Space Invaders, et av tidenes mest populære arcade-spill, blir lansert i 1978. Slik ser det altså ut, dette så uvanlig mye forhåndsomtalt reportasjemagasinet og programbladet. Se og Hør blir også lansert dette året, og legger fra start lista høyt når de lanserer årets mest fengende kallenavn, Benny Bankbox. Sov deg til penger er det gode rådet banken gir, men han som har operert av den solide døra om natta hadde ikke sovet. 139 bankbokser hadde han råd til. Etter å ha utkjempet ikke mindre enn fire kriger siden 2. verdenskrig, kommer det endelig i stand en diplomatisk avtale mellom Israel og Egypt. Etter initiativ fra den amerikanske presidenten Jimmy Carter. Og de to lands ledere får i 1978 Nobels fredspris. Men, som de har blitt vant til, så er det dessverre mer krig enn fred i Midtøsten, også i 1978. For etter at palestinske guerillastyrker gjennomfører en aksjon i Tel Aviv, responderer Israel ved å gå inn i det sørlige Libanon. FN setter inn fredsbevarende styrker, og den 3. april er den norske kontingenten på plass. Men Israel kan i alle fall feire én hendelse helt uten reservasjon dette året, da de for første gang vinner Eurovision Song Contest. På den andre enden av resultatlista skrives det også historie, da et land for første gang får null poeng i en Eurovision-finale. Mil efter mil efter mil efter mil efter mil.